En junikveld 1967 befant jeg meg engstelig og forventningsfull foran inngangsdøra til en hytte på Snarøya. Jeg var 24 år gammel og hadde omsider fått kontakt med de homofiles forening som arrangerte lørdagstreff i denne anonyme tømmerhytta rett utenfor Oslo. Det hele måtte skje i hemmelighet. For kjærlighet mellom menn var fortsatt forbudt. Men likevel så tok livet nå en ny vending. Alt ble enklere og morsommere. I min lille leilighet ble sovesofaen erstattet med en hjemmesnekret himmelseng. Uten at det betydde at jeg levde et utsvevende liv av den grunn. Homsemiljøet på denne tiden var lukket og innadvendt, med skjulte forgreninger og skjulte forbindelser. Det kunne være ganske spennende, men mange var i konstant redsel for å bli avslørt. Det viktigste delen av privatlivet måtte jo holde skjult. Nære venner turte ikke hilse på hverandre på gaten. Og når vi var på vei til et treffsted, så vi oss kanskje godt omkring for å forsikre oss om at ingen så oss. Men på veien tilbake var vi ikke fullt så redde. Da hadde vi gjerne noen øl eller vin innabords, og da gikk det greiere. Men jeg fikk gode venner, og opplevde snart at vennskap var viktigere enn seksuelle forbindelser. Det hadde jeg faktisk ikke tenkt på forhånd. Men så skjedde noe nytt. Det var heldigvis noen som sto på for å få fjernet forbudet mot homoseksualitet. Paragrafen var riktig nok sovende, men begrenset likevel vårt liv, og gjorde at vi hele tiden måtte definere oss som avvikere, dette ekle ordet, og ikke så på oss som ganske alminnelige mennesker. Utrolig nok gjaldt forbudet ikke kvinner. De ble vel ikke sett på som seksuelt aktive på samme måte som menn, så det var egentlig ganske diskriminerende overfor kvinnene at de ikke ble omfattet av den loven. Men så i 1972 ble forbudet opphevet. Vi var fri. Dette falt jo sammen med en generell radikalisering av ungdommen. Og det er fantastisk hvordan en og samme tanke kan bre seg og fenge mange mennesker på samme tid. Jeg husker spesielt et møte i Bergen, det var året etter, da masse mennesker var samlet. Og det var som en vekkelse i ordets beste forstand. I løpet av noen få timer ble alt forandret. Og det var da jeg ble til vi. Vi hadde ingenting å skjule, men for å ryste av oss denne undertrykkende avskjøringsangsten som vi hadde over oss, og fortielsen, så måtte vi stå sammen. Og å være homofil var ikke lenger et personlig problem, som man tidligere hadde sagt, men det var en felles sak og et samfunnsspørsmål som vi måtte gjøre noe med.